Ja, da skal vi se på løsninger på det for kort mest mulig. I den første brøken her står det 15 25 deler. Jeg tar og faktoriserer 15 her. 15 kan deles, kan ikke deles på 2, men det kan deles på 3. Da får vi 5. Så kan deles på 5, og da får vi 1. Og det kan da skrives som 3 ganger 5. Så har vi 25. Og 25 kan jo bare deles på 5. Da får vi 5. Og det kan deles på 5, og da får vi 1. Så det blir 5 ganger 5. Så vi kan stryke de to 5-tallene her. Da får vi 3 femtedeler som svar. 24 72 deler. Ja, vi faktiserer 24. Det kan deles på 2, da får vi 12. Det kan deles på 2, da får vi 6. Det kan deles på 2, da får vi 3. Det kan deles på 3, så får vi 1. Det er da 2 ganger 2 ganger 2 ganger 3. Så er det 72. Det kan deles på 2, da får vi 36. Deles på 2, da får vi 18. Kan deles på 2, da får vi 9. Kan deles på 3, da får vi 3. Det kan deles på 3, så får vi 1. 2 ganger 2 ganger 2 ganger 3 ganger 3. Stryking. Og igjen så blir hele telleren strøkket vekk, og da skal det stå et tall der. Og i nevneren står det bare 3. Så det blir faktisk en tredjedel. Så har vi 18 90-deler. Ja, vi faktoriserer 18. 18 kan deles på 2, og da får vi 9. Så kan deles på 3, og da får vi 3. 3, og så får vi 1 igjen. 2 ganger 3 ganger 3. Det er 90. Det kan deles på 2, da får vi 45. Og det kan deles på 3, da får vi 15. Det kan deles på 3, så får vi 5. Det kan deles på 5, og da får vi 1. 2 ganger 3 ganger 3 ganger 5. Stryking. Igjen så blir hele telleren strøkket, og vi står i dag igjen med 1 der. Femtedel. Så den siste, 32. Kan deles på 2, og da får vi 16. 2 får vi 8. 2 så får vi 4. 2 så får vi 2. 2, 1. Så det er 2 ganger med seg selv, 5 ganger. Så har vi 128. Jeg kan faktorisere det her oppe. 128. Kan deles på 2. Nå får vi 64. 2, så får vi 32. 2, så får vi 16. 2, så får vi 8. 2, så får vi 4. 2, så får vi 2. Delt på 2 som blir 1. Det er jo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 totalt etter den. 2 ganger 2. 2. 2 ganger 2. Da har vi 5, 6, 7. Så er det stryket. Og igjen så blir hele tellen strøkket, og da skal det stå et tall der. 2 ganger 2 blir 4. Det var da løsningen på de oppgavene med forkorting. Må forkorte mest mulig. Du bør øve litt ekstra på det her. Ganske viktig, snillere stopp. Okay?